hovedoperasjon. Huslandet, men den gang ei. sett opp feltet. Jeg overvåker arbeidet. Det er urettferdig! Nei, hold kjeft da! Vet dere ikke at en pep ikke gjør tomannsarbeid, men faktisk setter tomann i arbeid? Hei, Ander, la oss finne ut av arbeidslisten i læreste forpatrullmøte. Selvfølgelig, kjære Høydis. Ditt ord er å. Ja, som dere husker, er du Tordis, grønnfarge, du Edith, blå, og jeg selv er rosa. Vi må huske å gjøre alle pliktene våre, for ellers blir det rot i systemet også. Å, det er deilig å høre, dere har kanskje ikke fin innsyn. Dere har lært av meg en fjerde. Gutter, kom her. Har dere sett en smellikker i hvertfall til Edith, hun er noe pen. Ja, ikke så verst. Ikke så verst? Hun er jo fantastisk. Du har fått så sjenert, altså. Du gjør sitt, har du sett deg blitt en serie på meg, eller? Det er ikke deg, din jente, det er meg, det er jeg som er pen og deilig, da. Oppstilling! Ja, kom inn på fredag nå. I dag skal det begynne en ny gutt i speileren vår. Han heter Viggo. Han skal begynne i patruljen med giraffa, kamel og pardalis til Pilskitschi. Hva betyr det? Åh, uvidende krek! Det er jo selvfølgelig Masai-okse. Åh nei, det er oss! På latin. Velkommen til Masai-okse. Ja, da ser vi ut som alle er klare for natten. Da er det bare å si god natt og 3 av. Han nye er lite styrt. Ja, vi kjenner en god vennløs. Vi kan ha dere oss da. Åh, hallo! ha matkonkurranse. Du kan lov til å lage akkurat hva du vil. Vi skal ha bearnéssaus og bakte poteter og indrefilere. Hvor skal dere ha indrefilet når vi er heterofile? Ja, si det. Da har vi bare sett i gang da. 3 av. Heft? Ja. Hva skal vi ha? Vi kjøper en ferdigpizza til 1990 og bruker resten av penger på godteri. Wow! Nå fordeler vi arbeidet. Jeg er Peter, Cornelius og Ingmar. Dere hjelper meg med å spise ting. Og Viggo hjelper seg selv med å steke pizza. Hvorfor jeg gjør alt arbeidet med dere spiser folk på det? Nei, Viggo, slapp av litt da. Vi har jo spart noe til deg. Sjekk deg da, Viggo. Hele posen inneholder jo valnøtter. Er ikke det du er allergisk mot da? Der tar det helst feil. Sjokolade etterkommer. Neimen, hele posen inneholder jo sjokolade, jo! Pokker sjuflaks, Viggo! Det hjelper deg med å spise noe, Viggo! Stek videre! Jeg sa, Viggo, hvordan går det? Ja, det går bra, mann. Du er jo så kul, da! Det går som det ljomer, det! Ja, flott, jeg ser gutter! Kom på! Jeg er til å lage møte! Margarita Soria, du tar i et gravete med, det hører også med. Du trenger lille fisk i kraften, ditt var til og hellig. Du tar de i 2 eggeplommer og 2 knivsalt. På matten brett må være god, så rett er det grytta. Så grytta triste premie, og premie må vi ha. Nå skal jeg vise deg noe jeg kan, altså. Jeg har trent fotball i mange år. Prøver du med? Au, du idiotiske fotballfrik! Han der er ikke noe å samle på. Sjekk meg det. Sjekk meg så mye. Hvis du skal ha heltefotografet, skjønner du. Har nemlig gått over 4 år på heltestudio. Hei, Viggo. Hvor er alle de andre her da? Hæ, de løp bort da for 10 minutter siden, og siden har ikke jeg fått snitt fra dem. Hei, nå kommer vi tilbake! Det er bare 1 minutt til bedømming av matkonkurransen! Ja, ja, jenter! Dette ser jo bra ut. Ja, jeg håper vi smaker det. Da? Å, fisk i nøkken! Bearnéssaus! Jeg har laget på bearnéssaus! Pizza? Åh, jeg elsker pizza! Åh, du er skikkelig god til å lage mat, ass, Viggo. Viggo, da kan du fort lage middag alle dagene resten av uka. Åh, jeg utroper etter klare vinner av matkonkurransen. Og Levi, ut på haik! Ja, det var slitsomt. Vi drar en båt for den, da. Åh, der kommer Viggo. Du er kjapt som vanlig. Og Viggo var det på bagen min. Tusen takk, ass, du er skikkelig kjekk liten muskelbund. Kom nå. How many rolls must a man walk down before he can call him a man? Det er helt mørkt ute. Vi legger oss da. Det er mye ligging. Det blir så. God natt, dere! Thank you. gutter, vi stikker. Viggo, du er så stygg at du bare kan bli. Ja, men... Hjelp meg da! Avslutningsarbeidet vårt i dag. Vi skal jo, det er jo siste kveld for deg, så alle patruljene må lage en underholdning. Så da står vi at dere har det klart til klokken 7. Greit? Ja. Hei, klokken! Jeg tenkte du himler dere. Du da? Jeg tror jeg skal skrive et dikt i Erik. Alle etter tenner skikkelig når du skriver diktet. Vet du hva? Det er det dummeste og teiteste jeg noensinne har hørt. Du kom til å drite deg ut. Hei, det var egentlig ganske god idé, da. Det er som rik på søt. Risengrynsgrøt. Det er som rimer på... Bakker? Ja, nedoverbakker. Ja, da er vi vel klare for deg, Bål, da. Satt jeg at alle har en rollingen sin klar. Ja, nå tror jeg det er skikkelig klar. Jeg hilser deg flammen, som binder oss sammen, og minner om målet vi speidere har. Opp og frem. Ja, nå skal vi begynne med underholdningen. Ja, Tordis har en vits. Det var religionstimene på skolen, og læreren drev og forklarte og preka om skapelsen og Adam og Eva og sånn. Og så satt Lille Per borti et hjørne og syntes ikke dette var noe interessant, da. Og så sa han plutselig, faren min sier at vi stammer fra Atene. Og så svarer læreren i en sarkastisk tone. Ja, men så snakker vi ikke om din familie i dag, da, vet Lille Per. Hva er da en liten bravo på deg, kanskje? Ja. B-R-A sier bra, B-O sier bo, sier bra, sier bo, sier bra! Ja, mer? Ja, også en vits. Sett i gang. Ja, nå har du... Lille Ole, som kom til faren sin. Så sa han, far, hvorfor er du så grønn i håret? Jeg vet ikke, jeg, gutten min. Nå kjente han. Ja, det var bra. Hei, oppskjønner. Jeg har laget et dikt. Har du laget et dikt, ja? Kan jeg få lese det opp? Ja. Ok. Jeg skal dikte Edith. Edith, Edith, Edith. Det er Edith, og ikke Ann-Britt. Du er det vakreste jeg vet. Av deg blir jeg het. Du er en vakker sommerfugl. Hvit, grønn, blå og gul. Du er så vakker, snill og pen. Jeg blir helt vill av dine ben. Du er så søt, så søt. Jeg legger mitt hode bløt for å finne på meg til å si jeg elsker deg. Jeg tenker på deg hver eneste natt, min lille skatt. Det er det dummeste jeg har hørt noensinne, for jeg har laget et mye finere. Det er også til Edith. Edith, Pedith, Medith. Vær litt kul å se ditt. Du er jo så snill, fordi jeg... Fordi... Hva er det nå? Viggo? Viggo, fint, mamma! Hva er det som er det jo? Men da foreslår at vi nærmer oss og synger leitsangen vår. I grevling så går Elisabeth Cabernetti av, og Hilde Søli blir ny patruljefører. I ekorn så går Karin Fontangeloen, og skal vi se, nei, det gjør hun ikke, det er feil. Karin Fontangeloen er fortsatt patruljefører i ekorn. I morgen så har Renate Bergen av Forstad, og Vibeke Hausmoen er ny patruljefører. Og kommer frem det også. Og i bever så er det Hanne Kjellås som fortsatt er patruljefører. Så i guttepatrullene så går Kristian von Tange-Nordal av i bjørn, og Ståle Doré blir ny patruljefører. Jeg mener tenkt at alle dere som er fremme nå skal bli stående på rekke, altså. Du kan komme frem igjen. Og så i Gjørg går Anders Glørsen av, og Jørn Hammerud blir ny patruljefører. I Røyskatt går Jørgen Hestlein av, Håvard Hauge blir ny patruljefører. I Ulv fortsetter Marius Rolstø som patruljefører. I Otter så går Stefan Hanberg av som patruljefører, mens Anders Hauge overtar. Det skulle være alle våre patruljer. Og da skulle vi stort sett ha det som er av både nytt og gammelt patruljefører, stemmer det? Det er noen ting som ikke har kommet frem, både de som er patruljefører og som blir patruljefører og som har vært patruljefører. Kristian sitter der, han har fått i ryggen, så han skal få lov å sitte. Dette her er de som driver patruljene, eller har drevet patruljene, og har jevnlige gode patruljemøter og leder patruljen sin på turer og gjør en kjempeflott innsats, og de fortjener en applaus alle sammen. Det er en ekstra applaus til dere som nå begynner som patruljefører, og håper at dere tar den utfordringen og gir speilerne i deres patruljer best mulig speileopplevelser. Vi skal også hedre en patruljefører spesielt. Det er en tradisjon at troppslederne velger ut en av de avtroppende patruljeførerne som får stormannsstatuetten. Den har jeg her. Det er den statuetten, den vandrestatuett, som har vært hos mange av de som nå er leder i gruppen, og som går til den patruljeføreren som går av, og som troppslederne mener har gjort seg bemerket i positiv retning. Og vi har etter vanskelige diskusjoner funnet frem til at denne stormannsstatuetten i år må gå til en patruljefører som har gjort en stor innsats for sin patrulje, vært pliktoppfyllende, og fått til et godt miljø i patruljen. Og den vi mener skal ha stormannsstatuetten i år, er Hege Melhus fra Svale. Det var en veldig fortjent. Da kan dere få lov å sitte på plass igjen. Disse jentene er veldig flinke til å stille opp på turer, møter og delta aktivt i konkurranser og så videre. Og derfor så skal de få lov å bære flagget vårt nå videre fremover et år. Dere skal slippe å gjøre det akkurat nå. Gratulerer! Og så